Kristian Dimen dundret og brak Sjoelanding i Melodi Grand Prix for to år siden. Ja, og det flagship som opptatt av andre som er tøffere om. Edvin for eksempel får legge ut sang, men ingen seg som vil det. Og det syns det flagship som hun skal ta tak i. Ut av skapet med en! Mine damer og herrer, The Flagship!